8:30 kvöld. Lukas 3:28-30. And a superscription also was written over him in letters of Greek and Latin and Hebrew. This is the King of the Jews. In letters of Greek, Latin and Hebrew stendur altså i King James. Bibelen, Guds Bibel. Etta sataniska lortet av Viktor. Øysten var ivskrift sett upp i honom hette kongur jødana. Punktum. Så sier de, ja, men det eldste handritene sier, bla, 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 bla. De vet slett ikke om det eldste handritene det rettast. Og hvor det så gammel? Hvor Vatikanus og Sinaiticus så vel varvøyt? Hvorst du hvor? Du tar skriva i Djauraskin i 300, 300 trus. Og det slett ikke brukt. Hvorst du hvor det ikke brukt? Og ingen elsker deg. De som elsker Guds ord, de skriver det av 100% rett av papyrus, det hadde ikke råd til noe annet. Og det ble heldig brent samme vitt enn at avnokta det. Det avnokta ikke et år av det. Det vil heldig dodja sjálve. God lova i omgatøy at han skulle varvøyta opprunna handrit. De som snakker om opprunna handrit, de trykker slett ikke god til å varvøyta sitt år. Vi som trykker Guds år, vi synes at han har lovat varvøyta som i år, han har ikke lovat varvøyta opprunna handrit. Det han kjørst, det lengst som liten støv. Vi løyder slett ikke etter tog. Jeg løyder ikke etter Guds år. Jeg har jo omstendig suttje omkrar grøyne at nå har funnet et gammalt handrit nere i Gyrkalandet, og det er så gammalt platt. Kan man stande ut i til er mer lyka for hva stender ut i? Det virker meg ikke. Jeg har Guds ord. Jeg har Guds ord. Her. Og her. Hette Guds ord. Førska King James. Det kunne skøyna det vi Viktor Dahl. Det kunne skøyna det i Bibelen til Viktor Dahl. Det kunne skøyna det reivarholdet i Bibelen til Viktor Dahl. Det er en gang for løtt sagt. Jeg sier det så løtt som det vi frøye og fragt. Tog at jeg elsker Bibelen. Og til at man elsker Bibelen, så kan man ikke annet enn hete perversjonen av Bibelen. Luther, es war auch oben über ihm geschrieben, die Überschrift mit griechischen und lateinischen und hebräischen Buchstaben. Akkurat som King James, i Luthers Bibel. Das ist der Judenkönig. Gamla danska. Men der var også satt en overskrift over ham, skreven på gresk og latin og hebraisk. Denne er den jødernes konge. Ja, Guds Bibel. Til helvetes vi Bibelen til alle, Viktor. Kan halse til Babsum og Klaksvik, og i havn, og bispe, og alle presta lorstendene.
Tid sleva iver perversjon av Guds åre. Føreska King James. Og en iveskrift øysten var rita iver honom vid griskun, og latunskun, og hebraiskun bokstavun. Hesen kongur jødana. Ikke hetta. Hetta? Hetta badne, hetta lande. Hetta røyri, hetta fjallet. Nei hesen. Hatta har vi jo imar fra Íslandi. Þessi konungur gýðingarna. Þessi. Han. Kalkin. Ja. Hatta brukar Dalvik først. At han sier hesen. Neklottar. Henda kvinna. Hesen meavur, hetta bad. Gjør så vel.